skal altså snakke om dette prosjektet med hvordan Nina Sundbys skulpturer formidler litteratur I Grimstad bibliotek. Og dere vet jo det, alle fulgte veldig nøye med på når vi I Grimstad I 2017 fikk nytt bibliotek. Det har dere hørt mye om, så det skal jeg ikke fortelle noe om. Endelig I dikternes by, altså Ibsen og Hamsuns by, skulle vi få dette nye biblioteket. Og det var så mange som ville ha så mye inn I det biblioteket. Ja, bøker, det var klart, det skulle vi ha inn. Men kunne vi ikke egentlig ta hele kommunens kunstsamling også, og ha den på veggene? Eller vi kunne få en togvogn, for det har vært en gammel togstasjon her, så en togvogn, det måtte passe veldig bra I biblioteket. I det minste en pult fra den stasjonen som var her før. Og så var det noen som gjerne ville kjøpe et kunstverk til oss. Det var jo veldig, veldig hyggelig at noen ville det. Men våre vegger var kanskje beregnet på litt andre ting. Og noen vegger var allerede opptatt, for vi hadde fått en lånegave av Ørnulf Oppdals illustrasjoner til Rosmers Holm. Men så, et par måneder før vi skulle åpne, så kom det to damer på besøk. Og den ene damen var Nina Sundby, og den andre damen var Bjørg Engseth Eide, som politiker I Grimstad. Og jeg ble litt sånn, Guriland, Nina Sundby, skal hun komme til oss? Hva det? Jo, for Nina Sundby, hun jo en av de mest profilerte skulptørene vi har I Norge, og man møter henne I alle byer, eller I hvert fall I kjempemange byer I Norge, masse skulpturer I Oslo. Så jeg var litt sånn, wow, det her, det var spennende. Og hun hadde altså, Nina Sundby, hun egentlig en veldig, veldig beskjeden dame, så hun lurte på hva biblioteket tenkte om å få noen skulpturer med figurer fra Ibsen og Hamsuns litteratur. Ja, de var ikke så veldig store altså, bare fra 40 til 100 centimeter, som vi kunne ha på biblioteket. For Nina Sundby en dame som som man sier en bruker av andres kunst. Hun veldig glad I Ibsen, og veldig glad I Hamsun, og dessuten hun veldig glad I Grimstad. Heldig for oss. Og så tenkte hun da kanskje at det kunne passe med noen skulpturer I dikternes by. Ja, hvis vi trodde det ville være bra altså på biblioteket. For da ville hun gi det til Grimstad kommune, men gjerne plassere det hos oss. Og jeg ble liksom helt nesten litt stum. Satt jeg her på et møte og ble tilbudt skulpturer av Nina Sundby. Og det ble jeg altså. Jeg hørte faktisk riktig. Det var jo virkelig en sånn sjelden gavepakke. Vi har tidligere også fått en veldig fin gave, og det bøker. Det nemlig Bjørn Hemmer, professor Bjørn Hemmers boksamling om Ibsen, med Ibsen og Hamsun litteratur, altså om Ibsen og Hamsun. Så vi har jo mye rundt Ibsen og Hamsun, så klart. Nina Sundby, hun tenkte seg kanskje cirka 10 skulpturer, Og så kunne jeg få velge, nei, nå var det var feil bilde. Sånn. Så kunne jeg få velge 3 stykker til åpningen, for dette var jo like før åpningen, så det var ikke sånn at vi kunne få på plass alt med en gang. Men jeg kunne få velge 3 skulpturer, og da fikk jeg bare en bok som Harald Stanghelle har skrevet om Nina Sundby. Og så sa hun, så kan du velge 3 av disse. Og der satt jeg helt fritt og kunne velge. Og dere ser jo her, Jeg valgte blant annet fru Alving fra Gjengangere av Ibsen, som jeg synes en fantastisk fin skulptur. Se hvordan hun holder boken foran seg. Se hvordan armene hennes lengre enn man fysisk kan. For boken, fremtiden, kunnskapen holder fru Alving fram liksom som løsningen. Så den var jo klart at den var kjempefin å få til biblioteket. Så jeg valgte henne, og så valgte jeg August fra August-trilogien til Hamsun, og så valgte jeg Sult, fordi at Sult har
Knut Hamsuns ansikt. Skulpturen har Knut Hamsuns ansikt. Og så dere, det ble ikke 10 skulpturer, det er blitt 33 skulpturer og et trykk. Og så I tillegg venter vi nå på Nora som skal danse sin tarantella sånn rett utenfor biblioteket. Og hun I full størrelse altså. Alle skulpturene, for det sånn Nina jobber, alle skulpturene på en måte essenser av verket, essensen av skuespillet, essensen av romanen, essensen av den figuren som fremstilles. Ikke sant? Fru Alving ikke bare fru Alving som står der og en figur, men hun figuren forteller det fru Alving har som mening I skuespillet. Så da skulle vi få tilby disse I dikternes by, sånn at folk kunne komme og se på dem. Dette tenkte vi, dette må vi jo gjøre noe mer ut av. Vi kan ikke bare sette dem opp her, og så vi liksom ferdige, og så skal det ikke skje noe mer. Så vi tenkte at dette kunne være en inngang til Ibsen og Hamsuns litteratur. Og vi sendte søknad til Nasjonalbiblioteket, og til det gamle fylkesbiblioteket I Aust-Agder. Og vi fikk alt vi ba om. Alle pengene. Så det var jo kjempefint. Og prosjektet, det gjør vi da I samarbeid med Grimstad turistkontor. For Grimstad som by satser jo veldig mye på litterær turisme. Og kommer til å satse enda mer på det fremover. Vi sier jo at Grimstad byen som vil lære verden, intet mindre, om Ibsen og Hamsun. Og målet og våre ønsker for dette prosjektet skulle være å bruke skulpturene til å fordype seg I Ibsen og Hamsun. Prøve å se hvordan skulpturene tolker, billedliggjør og fordyper litteraturen, og hvordan de tydeliggjør essensen I litteraturen. Og så ønsket vi å levendegjøre og aktualisere denne litteraturen, for alle som glad I Grimstad som dikternes by. Jeg sa jo det at Nina Sundby en ganske stillfaren person, men kunsten hennes ikke stillfaren, den roper høyt. Hun født I 1944. Thorvald spurte meg før vi begynte, så spurte han liksom hvordan jeg traff Nina Sundby. Og det har jo fortalt hvordan hun kom hit. Men jeg kan jo også fortelle at da jeg var ung, så gikk jeg og lærte keramikk. Og der I verkstedet I det huset, så hadde Nina Sundby et atelier. Så jeg var veldig nysgjerrig på henne, og var liksom innom av og til og kikka og sånn. Så jeg har på en måte fulgt med på Nina Sundby, helt fra jeg var ung. Så det klart, jeg var jo nesten starstruck når hun kom på biblioteket og spurte om vi ville ha skulpturer her. Hun står, vi møter henne I veldig, veldig mange byrom, som jeg sa. Og samlingen hos oss egentlig en samling av alt hun har laget, bare I et litt mindre format. For når Nina får en bestilling på en stor skulptur, så lager hun det alltid I lite format først. Og det på en måte... Og hun lager ofte ikke bare en liten skulptur først, for det sånn som Nora for eksempel, har vi flere utgaver. Fordi at, ja, nei, det var ikke... Hvis hun gjorde litt mer på den måten, hvordan blir det da? Eller hvis hun går litt I den retningen, hvordan blir det da? Og sånn jobber hun for å finne akkurat den riktige skulpturen. Hun jobber veldig mye med bevegelse, og skulpturen har alltid en sånn synlig skapeprosess. Når du kommer på Grimstad bibliotek, så det Ibsen som ønsker deg velkommen, ikke dronningen. Men vår Ibsen-byste den samme som står I biblioteket I Alexandria, og der var dronningen og Tancred Ibsen under avdukningen av Norges gave til Alexandrias snøhetta tegnede hus. Så der på en måte, det finnes to eksemplarer av Ibsen-bysten. Den ene står I Alexandria,
og den andre står på Grimstad bibliotek. Vi ganske stolte av, rett og slett. Og her ser dere hvordan vi har plassert våre skulpturer. De står rundt omkring I hele biblioteket. Og dere ser hvordan vi har plassert det både I hyller, og vi skal se etter hvert flere andre måter å ha satt det på. Så tenkte vi at publikum de trenger litt hjelp til å finne fram I disse skulpturene. Og publikum de jo ikke bare norske. Hele sommeren har vi mange turister I Grimstad som kommer for å møte Ibsen og Hamsun. Så derfor skal dere se først et bilde til av hvordan de står plassert rundt I rommet. Her ser dere Nora som danser Tarantella, som står I utlånet. Og her ser dere Nagel og Minutten som står I en liten krok. Og jeg måtte ta et bilde så det syntes litt godt hvordan han egentlig står der. Men dette vil vi jo gjerne formidle til alle mennesker, så derfor så har vi laget en brosjyre. Og den brosjyren både på norsk, engelsk og tysk. Og det både en introduksjon til Ninas kunst og til Ibsen og Hamsuns litteratur, altså skulpturformidlerlitteratur. På biblioteket så vi I den heldige situasjonen at en av de som jobbet her tidligere, hun jobber med å oversette fra norsk til engelsk, så hun gjorde det. Og på turistkontoret, der jobber det en som tysk, så hun oversatte brosjyren til tysk. Og på den måten så kan man jo få pengene til å strekke ganske langt også. Det trenger man jo alltid. Så med denne brosjyren I hånden, så kan man gå rundt på egen hånd og lese både litt om Nina, litt om prosjektet. Og for hver skulptur så ser dere her at det et par setninger. Hvis dere ser her sånn, så det noen setninger som Nina sier om hver skulptur. Dette om Hedda fra Hedda Gabler, og hun har vi tre forskjellige eksemplarer av. Så derfor så det akkurat på den siden det bildet av tre skulpturer. Så det står noen setninger om hva Nina mener, og så står det et tekstutdrag fra det skuespillet eller den romanen som figuren hentet fra. Og det lille tekststykket på en måte et sted som vi har funnet, som vi mener beskriver essensen av det som skulpturen viser. Og så ser dere også at her sånn det en QR-kode, og der kan man skanne den QR-koden, og så får man lest teksten høyt for seg. Ved hver skulptur så står den samme QR-koden, ser dere det? Sånn at man behøver nødvendigvis ikke å ha med seg brosjyren heller for å lytte til denne QR-koden, eller lytte til denne teksten. Og så har vi selvfølgelig da laget et enkelt skilt ved hver skulptur, og et nummer som stemmer overens med brosjyren, sånn at man klarer å holde styr på hva man ser og hvor man hen. Det også plassert, ser dere, der står det en bok ved siden av skulpturen. Dette Fruen fra havet, Elida. Og så det igjen fru Alving. Og her ser dere Sult og August. Så dette var av de tre første som jeg fikk velge. August, altså, han bare så superskjarmerende. Han akkurat så skjarmerende som August I boka. Men dere ser det Sult, og dere ser at her står det, dere ser dem ikke, men her har vi lagt, ved siden av den skulpturen, så står det utstilt romanene. Og I den grad vi har greid å få tak I det, så det romaner både på norsk, på engelsk og på tysk. Vi håper I og for seg at vi skal få utvidet dette til fransk og spansk også, men det ligger litt frem I tid. Så her bøkene på alle språkene. Her ser dere QR-koden. Og da tenkte jeg vi skulle høre. Og det en teknisk utfordring. Kanskje det funker, kanskje ikke. Vi ser. Jeg stanset med en gang.
Hva var i veien med mitt ansikt? Flott. Var jeg virkelig begynt å dø? Jeg følte med hånden oppover kinnene. Mager, naturligvis var jeg mager. Kinnene sto som to skåler med bunnen inn, men herregud. Og jeg ruslet atter i vei. Men jeg stanset igjen. Jeg måtte være rent ubegripelig mager. Og øynene var på vei inn gjennom hodet. Hvordan så jeg egentlig ut? Det var noe som hete faen også, at man måtte la seg levende vannskapet av bare sult. Jeg følte raseriet enda en gang. Det siste opplussing, en scenetrekning. Hjelpe oss for et ansikt, hva? Her gikk jeg med et hode som det ikke fantes make til her i landet. Med et par never som Gud forsyne meg kunne male bybud til mel og støv, og sultet meg vanskapt i Kristiania by. Var det noen orden og måte i det? Jeg hadde ligget i selen og slitt netter og dager som en merr sleper en prest. Jeg hadde lest øynene ut av skolten og sultet meg forstanden ut av hjernen. Hva faen hadde jeg igjen for det? Som dere hørte, så var dette et lydspor som jeg hadde lest inn. Alle romanene, de leste vi inn selv. Det skal jo være en opplesning, så det følte vi at det var ok å gjøre. Men skuespill, det kunne vi jo ikke lese inn selv. Så der måtte vi ha hjelp av noen skuespillere, og plutselig mistet jeg navnet på den ene, Lars Emil. Ja, det ble borte. Og Inger Helene Kilsti. Så her får dere fra Hedda Gabler. God dag igjen, herr assessor. I like måte, fru Tesman. Nå skyder jeg dem, assessor Brack. Nei. Står det ikke å sikt like på meg? Det kommer der ut av at gå bakveie. Er de rent gal? Å, herregud, traff jeg dem kanskje? La være med dine narrestreger. Å, så kom inn da, assessor. For pokker, driver de på med den sporten ennå? Hva skyder de på? Å, jeg står bare sådan og skyter opp i den blå luft. Med forlov, frue. Ah, denne her, den kjenner jeg godt. Hvor har vi så kassen? Nå her. For nå skal vi ikke ha mer av den spas for i dag. Ja, hva i herrens navn vil de at jeg skal ta meg til? Så der fikk dere en liten høreprøve på hvordan disse QR-kodene fungerer. Og så håper vi jo at dette er det lille som skal til for at folk får lyst til å sette seg ned med boka, ved skulpturen, eller komme og låne boka og ta med seg hjem. Akkurat de eksemplarene som vi har stående ved hver skulptur, de er til å bruke i biblioteket, men vi har dem selvfølgelig også til utlån. Skulpturene har jo gitt biblioteket veldig mange avisoppslag gjennom disse tre årene. Og i høst, nokså lenge utsatt på grunn av korona, vi skulle egentlig åpnet eller lansert katalogen tidlig. Vi hadde egentlig det på programmet i mars, akkurat uka etter at alt stengte. Så det måtte vi utsette. Men så hadde vi jo det der lille rommet i høst da, vi fikk lov å arrangere en del mer igjen. Så da hadde vi en lansering av katalogen og prosjektet. Nå må jeg bare i parentes si før det, så må jeg bare si at Nina Sundby og Grimstad kommune og biblioteket, vi har et prinsipp. Vi lager så mange fester vi kan. Så vi hadde en fest da vi ble overrakt disse skulpturene, og vi hadde den lanseringsfesten nå. Og så, når vi får Nora på utsiden som skal danse tarantella, da skal vi ha en ny fest. Og det blir jo selvfølgelig avisoppslag av alle fester man har, pluss litt til. Så det er veldig, veldig hyggelig. Sommeravisen for eksempel, som dette avisklippet er hentet fra, presenterte veldig, på en veldig fin måte det vi, ja, hele prosjektet og det at vi ønsker å formidle litteratur på denne måten. Plakaten som dere ser, det er lanseringsplakaten. Selvfølgelig hadde vi taler, og så hadde vi omvisning.
Og så var det, og den omvisningen ble jo ikke helt sånn som vi hadde tenkt da. Vi skulle jo liksom gå rundt i rommet, men den måtte bli digital. Men jeg har hatt med dette er laget som en stiftelse, denne gaven som kom til kommunen. Det er laget som en stiftelse, og styret i stiftelsen, hvor blant annet Harald Stanghelle er Nina Sundbys representant. Han er en god venn av henne, og er på en måte hennes representant i ganske mye. Så de har vi hatt på en fysisk omvisning. Og de var fornøyde, så da, det var litt godt. Men i tillegg til omvisning og taler, så hadde vi en teaterforestilling som var helt fantastisk. Og jeg vet at mange av dere har sett den forestillingen. Det er Liv eller død, Terje Vigen, med Ingrid Helen Kilsti og Arild Nyborg. Og vi hadde den på et bibliotekmøte på Fevik for en del år siden, så jeg tror i hvert fall noen av oss så den da. Og jeg kan huske at flere av oss den gangen gikk ut av salen med tårer i øynene. Og jeg skal love dere at det var mange som gikk ut av denne salen også med tårer i øynene. For det er en fantastisk forestilling. Ja, her ser dere fra da vi fikk overrakt gaven. Og Nina Sundby, hun sier selv, jeg er jo veldig glad i Grimstad som by, og har vært med på flere utstillinger her tidligere. I tillegg har Grimstad Ibsen og Hamsun, og jeg lurer på om folk i denne byen vet hvor stort det er. I tillegg så liker jeg menneskene som bor her. Så det var jo ekstra hyggelig at hun sa akkurat det. Og så tenker jeg, ja, vi har Ibsen og Hamsun, men vi har sannelig også nå Nina Sundby. Og vi er jo som et museum for, eller galleri med Nina Sundbys skulpturer. Harald Stanghelle, han var også her da og snakket selvfølgelig, og han sier om Nina Sundby at få norske samtidskunstnere har satt så tydelige spor etter seg i det offentlige rom som Nina Sundby. Det er noe lekent og uhøytidelig med Nina Sundbys kunst. Den er lett kjennelig, og Sundby har sagt til meg at det å være billedhogger er en livsstil og til tider et mareritt. Og da han sa det så tenkte jeg, ja, er det ikke akkurat sånn Hamsun hadde det, og sånn Ibsen hadde det? At det å være kunstner var en livsstil og kanskje til tider et mareritt. Sånn at jeg føler at disse tre står veldig godt sammen. Vi vil jo veldig gjerne vise fram Ibsen og Hamsun, både personene og verkene til alle. Og til skoleelever så får vi nå utarbeidet, det er litt forsinket, men det blir gjort, får vi utarbeidet et eget opplegg. Og det er en lektor i Oslo som underviser i norsk på videregående, og som er spesielt opptatt av Ibsen og Hamsun, har skrevet bøker om Ibsen og Hamsun, eller hun har skrevet bøker om Ibsen vel, først og fremst. Hun lager et opplegg som er skreddersydd planen for første klasse på videregående. Så da kan de komme hit og få den delen av pensum inne i biblioteket. Vi oppfordrer jo ellers til at folk skal ta med seg brosjyren og gå rundt i huset. Dette er en brosjyre som man kan bare låne i huset. Da står det sånn, ikke til hjemlån på brosjyren. Eller man kan også få kjøpt den og ta den med seg hjem. Dere ser jo det at vi har Ibsen på vandring her. Han står plassert sånn at når du går ute i parken, så for Grimstad bibliotek er jo omgitt av en park, så vil man kunne gå sammen med Ibsen, og så håper vi at man også kommer inn og går sammen med Ibsen rundt i huset. Og selvfølgelig så er det jo ikke alle som har lyst til å gå rundt på egen hånd, og derfor har vi også laget omvisninger som vi holder på forespørsel, og som vi på sommeren skal sette opp som et program, post som man kan melde seg på eller bare komme på. Og i motsetning til alt annet som skjer overalt, så er vi jo selvfølgelig gratis da. Og det synes jeg er et ganske viktig poeng, at her er det mulig å oppleve Ibsen og Hamsun og Nina Sundby helt gratis, enten på egen hånd
eller med en skikkelig utarbeidet omvisning. Og når vi går på omvisningen, da ender vi opp med Peer Gynt. Og Peer Gynt går gjennom livet, inn og ut i ulike roller og identiteter. Trofasthet og tydelig egenidentitet, det vel ikke helt hans greie. Vår figur av den unge Peer Gynt. Den unge mannen som full av optimisme, egoisme og tro både på seg selv, sin egen lykke og på at verden egentlig for han. Det liksom noe fritt og stort over det, i hvert fall når du helt ung. Og senere så skulle man vel egentlig vært slipt, og formen skulle vært støpt. Og ok, Per ikke en grei fyr, men skulpturene vi har viser en som kunne blitt det, hvis han hadde latt seg slippe og støpe av det han møter. Og så håper jeg at alle skulpturene skal hjelpe alle mennesker å la seg slipe og støpe, i formen til Ibsen og Hamsun, la seg forme av Ibsen og Hamsuns litteratur, og at de skal være i biblioteket som en varig nytelse og påminnelse i folks hverdagslige bibliotekbesøk. Så til alle dere, og til alle dere får på besøk, ta det med til Grimstad bibliotek, for å bli slipt, støpt om og utviklet.